Jeg sjekker at det er forsterkningsplater på stolen. Både på siden og under. Jeg sjekker slakk i bolter, i styrestag, i rattstamme. Jeg har generelt en liten kikk på om jeg ser om det er sprekk i lakk. Da kan det indikere sprekk i sveis. Jeg sjekker at vire til gasspedal, sikkerhetsvire til bremser er i orden. Tar samme sjekken her. Sjekker forsterkningsplater og at det generelt sett er pent og helt. At motor er festet riktig, radiator, og at jeg tar en sjekk under at ikke det ikke er noe som stikker ned. Så sjekker jeg at de har brannslukker som er i orden. Jeg sjekker hjelmen til sjåføren for at den er fri for skader og at den har merking som er etter godkjenning. Og da har i grunn jeg gjort forhåndsbesiktigelsen av til en kart som kan gå på løp. Først og fremst så må man jo ha en gokarthjelm som er spesiallagd for gokart. Den er litt lettere enn de fleste motorsykkelhjelmer for eksempel, så den tar bedre vare på hodet i eventuelle kollisjoner. Så det er viktig. I tillegg så har vi da en nakkekrage som også tar imot hvis man da enten får klem forover eller bakover, som gjør at man demper bevegelsen. Vi har også en ribbeinsbeskytter. Den er rett og slett hvis man får et kast i stolen og hopper ut av stolen, så beskytter man ribbeina så man ikke får slag i ribbeina. Og så er det jo påbudt med en gokartdress, som man da skiller ganske mye fra disse bomulldressene man ofte ser på en gokartutleiesenter. Så er denne både sklisikker, altså man kan skli ganske mye på bakken med den, og den vil også stå imot om man får en skrue som treffer dressen, så vil den stå imot sånn at den ikke penetrerer gjennom dressen. Så det er jo hoved, og i tillegg så har man jo sko og handsker, og det er egentlig bare krav at det skal dekke over håndledda for at man ikke skal kunne få noen skader på et åpen bit da, mellom handske og dress. Så det er det generelle utstyret, og alt er jo hovedsakelig tiltenkt at man eventuelt skal komme, at man skal treffe noe, eller at man detter ut av karten og skal ta imot den smellen det eventuelt skulle være. Er det trender her? Det er det helt klart, altså de vet kule visirer du kan få, sånne type ting, synes de er selvfølgelig veldig, veldig kult. Og det er litt merker forskjellige typer, men det er jo også sånn at gokart er jo veldig fantastisk på den måten, at det er jo veldig lite mobbing eller trender i den forstand som man ofte ser, det har mye vært diskutert på skoler og sånt, og det ser man jo ikke det hele tatt her i gokartsporten. Så folk bruker det man har, og har det gøy og moro sammen. Det her er den såkalte fangeren, støtfangeren. Jeg ser det gå inn i, hva heter det for noe? På startgriden? Ja. Men den av? Den skal være av, fordi at den skal være sånn som den her er. Den skal være helt hel, og ikke gjort noe med, for det skal ikke være sånn at den skal være myk, sånn at man skal ha fordel av det. Den skal være på samme prinsipper som alle de andre, skal være likt. Det skal ikke være modifisert på baksiden på noen som helst måte, som gjør at man har fordel av å gjøre sånn. Hvis du ser, så er den hort her, sånn at hvis man kjører på noen her, så blir fangeren trykt inn. Og da vipper den inn til det sporet her, og da får man tidstillegg. På nasjonale løp merker vi med spray. Det er et sett med dekk per løp. Et sett med sliks og et sett med regndekk. Sånn at da har vi kontroll på forskjellige farvekoder hver dag, så ikke noen bytter om på noe som er bedre enn det som de skal ha. Det er bremsen. Det er samme vei. Ja, men der, inn på siden. Ja, det er samme vei.
Altså, jeg skulle prøve å kjøre forbi Stian. Stian er fra Ricciardo. Og så så jeg at jeg ikke kunne det, klarte det. Så lot jeg han og Nora fra Litec gjøre seg ferdig. Så krasjet de to. Så klarte jeg ikke å kjøre forbi begge to uten å krasje. Hva har skjedd med karten din da? Den ble bøyd igjen. Igjen. Nei, vi har fått kontroll på tennplugg og luftkasser. Sjekker vel mål og vidde på. Det er vel noe som skal være innenfor. Er det nervøst? Nei, det tror jeg ikke. Er det mye kontroll, synes du? Nei, det er bra. At det sjekkes. Ja. Ja. Vi ble padd på teknisk. Det er vist noe som heter skvissmål. Når den tar til pluggen mot fra stempelet og klaring. Og der var vi 0,02 under. Og det var så lite du kan komme, men det var under grensa. Og da blir vi... Ja, vi ble nå på siste plass uansett, men har vi vært nummer én, så har vi vært diska og vært plassert sist hit. Så det får store konsekvenser. For oss hadde ikke så mye å si i dag, når vi hadde den plasseringen vi hadde, men det er en lærdom for meg også, som skruva mekaniker. Jeg var ikke klar. Så du synes det var greit? Helt greit, ja. Det er bra at de sjekker sånn. Jeg har teknisk kontroll i løpet av løpstaden. Da sjekker vi vekt. Vi sjekker mye squish, avstand mellom stempel og sylindertopp. Generelt egentlig alt som har på karten å gjøre. Vi sjekker luftfilter, vi sjekker forgasser, vi sjekker bakaksel. Vi sjekker at ting er innenfor det regelverket til den klassen karten kjører. Og hvis det ikke er det, hva kjører du? Da spørs det litt på hva det er. I utgangspunktet så håper jeg at alt er i orden til enhver tid. Men når vi intervjuet vi en som fikk for lav squish? For lav squish, og da blir vedkommende diskvalifisert fra det heatet og satt bakerst. Strengt? Ja, på en måte. Men rettferdigheten skal også telle, sånn at alle skal stille på likt. Skal være gøy. Ja. Det var det viktigste å ha det gøy. Ja. Må ikke krasje. Ja. Det sier jeg ikke. Så skal vi på The Fair Race.